ikke gøtt og tar dem med fremmen, for velg at om hennskapet skal stå. Det verste jeg vet er å traske rundt grøten, jatte med og stryke folk. Fårikålfestivalen i Ringebu er en festival med fokus på sau, mat, hygge og tradisjon. Det har vært forskjellige arrangement gjennom hele uka, men det hele ble avsluttet med en stor folkefest i landsbyen. Et av høydepunktene dette året var avdukningen av verdens største ostehøvel, som har fått en verdig plass i sentrum. Det var fylkesordfører i Oppland Gro Lundby som foretok avdukningen i sammen med daglig leder hos Gudbrandsdal Industrier, Kirsten Gunstad. Ingenting som er mer naturlig, synes jeg, enn at ostehøvelen blir det store, flotte symbolet for Ringebu. For det er her den hører hjemme. Så da er det min glede og ære å få avduke denne verdensberømte ostehøvelen. Hva betyr for Ringebu å ha en slik attraksjon i sentrum? Så håper jo det at det er med og gjør det mer attraktivt å besøke Ringebu, at det er at vi har noe som er litt spesielt, som folk har lyst til å se. Det er en liten brikke, et veldig stort arbeid med å gjøre Ringebu sentrum attraktivt. Og gjør det interessant å besøke Ringebu, og skape på aktivitet og skape på en trivelig sentrum i landsbyen her. Hva betyr for GIAK å ha produsert verdens største ostehøvel? Det er klart, det er litt spesielt, og jeg tror folk er litt stolte over det. Og spesielt når da salget til ostehøvel bare går riktig i veien år for år. Og så har økning hatt de siste årene. Nå i år så regner vi med å ha en omsetning på 10 millioner på ostehøvel og tilsvarende produkter fra Bjørklund. Så det er også veldig godt fornøyd. Mens Rita og Ståle sørget for god musikk, storkosa folket seg i Ringebu-landsbyen denne lørdagen. Jeg vil kose oss med kebaben nå. Hvordan er det å være på Fårikålfestival i Ringebu? Det er så bra. Det er kjempebra. Dette er så trivelig. Landsbyen Ringebu er kjempetrivelig og fin mat. Og nå var det avduken på ostehøvelen. Det skjer så mye her. Det er fullt underholdning og veldig trivelige folk. Og så la jeg merke til at det er mange av disse gamle ringbyggingene som kommer ut nå. De ser hun nesten ikke her i gata til vanlig, men akkurat i dag så har de kommet ut en stygg mange av disse gamlingene som det er lenge siden jeg har sett. Hvordan smaker fårikålen? Nydelig! Det var likt den her, det var veldig godt. Jeg liker det ikke. Liker du ikke fårikålen? Nei. Hvorfor da? Jeg liker det ikke bare. Bare er ikke noe godt. Men fårikålen, den var populær den. Det var i alle fall lang kø foran teltet. Og hadde du ikke akkurat lyst på fårikål den dagen, var det mye annet godt å velge i.